Hei, hyggelig. Hjertelig velkommen. Nå er jeg veldig spent. Ja, jeg også. Ja, men hvem skal jeg være i dag? For jeg skal jo nå parodere et kjent menneske. Jeg vet ikke helt. Kan vi ikke prøve litt og så se? Skal vi gå på scenen? Skal vi gjøre det? Ja, vi går og tråkker. Vi går den veien. Ok, nå skal Rune lære meg kunsten å parodere. Ok, ja. Vi trenger en rekvisitt. Vi går og henter en rekvisitt. Dette er da en landslagsjakka til Hareide. Vi begynner med Hareide, og så gjør vi noe som kalles... Han skal ta ut et landslag for norske kjendiser. Ok. Da beveger du deg blant kjennfolk. Over til Åge Hareide. Altså? Ja. Altså, jeg hadde tenkt å gå ut i en kompakt sånn 8,8-formasjon. Og han kommer frem, og han slank han henger, han er egentlig ganske tjukk, men nå er han litt mye mindre. Åh, godt da, ba. Jeg er klar, jeg har slanket meg. Jeg er klar på egen betingelse. På egen betingelse. Skal ikke være nok pølse i pausa, men jeg skal spille i bunad. Vær så god, Espen Benestad. Kaller du meg Espen, bare fordi jeg har pikk? Åh, dæven, dette er jeg dårlig på. Est er best på drillo-stilen. Hvilken dialekt var det? Det var litt Kristiansands. Ja, det var det. Kommer jeg snart innom Haugesund, bare vent, uten at jeg vet. Jeg føler vel at jeg... Er en spiller? Er en spiller? Spiller. Spiller, spiller, spiller. Jeg vinsje, ønsker, vinsj. Det er skikkelig vanskelig, altså. Du kjenner den følelsen når du gir alt, og du skjønner at det er ikke bra, vet du. Eller, de selger alkohol på latter, gjør det ikke? Stopp, da kan vi bare gå på sammen. Er det oss nå, ja? Damer og herrer, ta dere imot Erna Solberg. God kveld. Jeg er kommunalminister Erna Solberg. Det å være kommunalminister er ikke spesielt vanskelig. Du må kunne to ting. Slå sammen og sende ut. Det vi skal lage i dag er fra Bergen. Det er kommunale boller. Jeg er litt fra Nord-Norge. Og så slår man det sammen. Alt man kan. Selv om melken ikke liker. Det var det.